Jeg har nå gjort klar garnet, satt det inn i garnføreren. Jeg har den ikke i denne. Det trenger jeg ikke akkurat nå. Det første jeg gjør er å lage en løkke på enden på tråden. Den bør ikke være for stram, den løkka. Den bør være litt fleksibel. Så bruker hakenåla, og så strammer den litt til. Som sagt, ikke for stram, for da kan det bli trøbbel. Setter jeg den hakenåla mellom de to ytterste nålene, med tråden under, og rundt og over. Så kan jeg ta tak i den, og trekke den igjennom. Hvis du nå har den første løkka for trang, så blir det vanskelig å trekke den igjennom. Det hadde ikke jeg gjort, derfor er det lett.